Hei, det er Jørn Idar, The Free Spare Guy. Jeg sitter her med discgolfens svar på Klaus Sonstad, Lars Sombi. Går det bra? God morgen! Er du klar for andre runde av Oslo Toy på Muserund? Ja, dette blir spennende å følge med på. Det er morsomme folk som er i lederplassen her, sånn. Og det er flinke folk. Ja, da foreslår vi at vi bare kaster oss i det. Ja. I lederflighten i Open finner vi Martin Noreng med minus 6, Fredrik Runsjø, Niklas Gisle og Morten Falk i alle minus 5. Og dette blir tett. Det blir tight. Et par som vi så oppe i Holmenkoll, et par nye fjes, sånn som Martin her. Martin har vært med lenge. Han er en av de som fikk Muserund opp og gå igjen. Oi, han traff lyktestolpa faktisk. Ja, det så ut som det var kurv, men metal er metal. Den var på vei mot et mulig eierstasjon. Litt god, rolig, eller? Det ser sånn ut, og litt høyt, men enda greit. Ja da, bare en putt her sånn. Niklas Gisle, han har jo vært en komet spesielt i år. Mm-hmm. Har noen fine runder, og... Absolutt. Dette er jo Fluid Warden, pleier han å kaste på ulemet. Ja. Ja, det var sexy. Morten, han tar ikke fart, han. Nei, han er den stillestående, eller den stille, stille mann. En av de mest presise golferne jeg har vært borte i. Nå gikk det langt, da. Det var feil tidspunkt å si det på. Men det er sant, han sliter jo litt med ryggen, og derfor så er han stillestående, uten at det hemmer hverken distanse eller noe annet for... For han er, som du sier, han er både presis og... Han treffer linjer. Ja, og kaster langt. Ja. Noreng her så vi putter med Nova, det er ikke så ofte man ser. Nei, det er det ikke. Morsomt valg. Mange som kaster den, men til putting er det ikke ofte den blir dratt opp. Det er det ikke. Der har vi nevnt Morten. Og så... Ja, hva skjer? Den sitter i kurven, men på utsida. Det er heller ikke ofte man ser. Nei, det er du helt rett i. Jeg vet ikke hva som er mest sjelden, putting med Nova eller ikke. Der ser vi. Og reglene er veldig klare. Det der er ikke inni. Nei. Det må komme i stille inni. Enten bunn eller vegg eller i selve kjettingen for at det skal være godt. Ja. Uheldig start på Morten. Ja, det var det. Da er det Fredrik som tar boksen på hull 2. Den ser bedre ut enn... Ja, han ville ha hatt den lengre til venstre. Ja. Man får gjerne en liten skip inn der. Ja. Det har vi Niklas. Niklas har vært med i flere finaleflight da. Og bra kast der også. Har jo vært god, men det kan se ut som det kanskje er litt på den mentale siden. For det går litt i oppløsning, virker det som at etter hvert dessverre får han. Litt sånn opp og ned. Ja. Det er perfekt drive fra Noreng. Ja, kan ikke si noe annet. Det er det, men hvis Niklas får syd sammen tre jevne gode runder, så... Så blir det godt. Morten, jeg ser dere vil snakke om å treffe linje og ha distanse uten å bevege seg. Ja. Det ligger ikke langt under kurvet der. Han kaster langt, det er snowballista han ofte drar med når han skal langt av gårde. Mm-hmm. Nei, vi er på den slemme kurven igjen. Spit out. Ja, men det bruker ikke Fredriksson. Det er bare å treffe i midten. Ja, det er jo ikke noe problem. Så enkelt er det, ja. Solide birdie fra... Ja, og det er deilig å være flighten. På den avstanden som Martin er på der. Sånn, bare tapp inn en birdie og gå til neste hull og ha selvtilliten i behold. Ja. Der ser vi da, det er Martin og Fredrik minus 7, og Niklas minus 6, Martin minus 5, hent inn igjen. Så da er vi igjen på hull 3, et av de mest krevende hullene på banen. Fredrik. Han har deila inn det hullet her, sånn. Ja, han gjør det han gjorde i første runde, bare enda litt bedre. Takk, lenge til venstre. Legger den for en tepp inn. Martin stiller med skinnkrepsforanledninger da. Han gjør det. Så kan man si hva han vil om akkurat det. Det hjelper dessverre ikke akkurat der. Det er mannen min. Der. Og Morten. Oi! Det var rett og slett en ace run. Og Niklas. Litt lavt, men det går helt fint. Skippe oppover. Det er et fornuftig kast. En liten heiser opp der, og la den skippe opp mot kurv. Ja. Også Fluid Warden, så du så. Mhm.
Martin igjen. Litt kort. Får vi se om Niklas. Oi. Weak side. Det er godt man ser. Niklas putter utrolig bra. Han er ofte solid. Det er mye kraft i putten, da, men det spiller ikke noen rolle, for han treffer jo midt i... Ulempe med mye kraft, det er sånn er det at en dag du er litt off og bommer litt, så ligger du gjerne en 7-8-9 meter forbi kurvet. Ja. Det er sant. Og det kan være hardt på syken. Ja. Fredrik, som dere ser, på minus 8, mens resten av feltet er på minus 6, da vi går inn i hull 4. Vi snakket om den i forrige runde. Veldig teknisk hull, som dere ser, veldig lavt. Den er fin. Ja, den er fin, kanskje litt langt høyere. Den skipper litt kjedelig oppoverbakke akkurat her, da. Han har en putt der, men det er ikke påstått den er enkel. Der har vi linja. Ja. Hakk høyt, men det gjør ingenting. Går rett gjennom og er parkert fra Morten. Det er jo mer å ha en disk her som går, har bra med glide, sånn at man kan holde seg under taket på trærne, uten at den fader av for tidlig. Litt høyt fra Martin, men... Godt gjennomført teknisk kast. Ja. Jeg synes Martin har det en av Norges fineste teknikker. Det ser veldig smooth ut, og det ser proft ut. Her er putten til Fredrik. Litt tricky, putter mye ved. Det som er en fordel der nede er at du kan være 100% i putten din. Det er ikke noe farlig å gå for langt der sånn. Nei. Den stopper jo i bakken rett bak der. Ja. Så plukker resten opp. Det var et ryddig hull. Ja. Det var ikke noe dårligere enn par her. Nei. Så Martin henter inn et kast. Det samme gjør Morten. Nå ligger de på minus 7. Fredrik på minus 8. Og Niklas fortsatt på minus 6. Morten setter i gang. Dere som vi snakker om, dere to veier til rom. Rom i dette tilfellet er kurven. Og det er en anheiser som vi så Morten, og som vi ser Martin å gjøre. Eller forehand, hvis man er høyrehand selvfølgelig. Her har du også to mandor, som egentlig ikke er noe særlig spill. Det er disse to stolpene du skal til venstre for, og så er det Ove på trikkeskinnene og til høyre. Fredrik kjører samme taktikk som første runden. Ja, det funker fint da. Litt kortere en gang her, men burde du ikke gjøre så mye det? Nei, du ligger fint hvis du ligger ned på gangstien her. Der, Niklas, den ser fin ut. Ja, perfekt kast. Ja. Jeg synes akkurat det kastet der er det vakreste i kastet i frisbee, synes jeg. En anheis med en putter er nydelig å se på. Der kom en rumener ut av skogen nå. Ja, det fikk vi med meg. Jeg fikk bare med Martin som ikke ga nok i den. Åh, jeg er solid av Martin. Det der er bra. Han har jobbet mye med puttinga si. Det har vært det svake punktet til Morten. Det har det vært, men vi har spilt med han inne i løpet av vinteren, og det har vært mye puttetrening for han. Ja. Hvis du ikke har en putt, så klarer du heller ikke å hevde deg. Nei. Oi, Noring er glad for at den ligger. Ja, den kan jeg skjønne. Enkel birdie for Niklas. Og en skuffende par for Fredrik. Han er ikke fornøyd med den der sånn. Nå skal vi se da om han har lært fra første runde. Ja, da gikk han i OB. OB lang. Det er klassisk å legge seg kort da. Det er jo det safe, men det er ikke sikkert like morsomt for de gutta her som er i lederflighten. Og Morten tar den safe ruta. Ja, det er ganske stort press her sånn. Hvertfall i konkurranse. Så vet du at hvis du går langt her sånn, så... Er det en mulig femmer til og med? Ja. Solid der av Gisle. Og den går tight. Åh, holder akkurat. Det er fint når det er litt sånn ustelt sånn som nå, for da stopper diskene og går ikke opp. Og hvertfall hvis du kaster Nova. Nova biter jo med en gang. Ikke sant? Det er ikke så mye skip og foreland. Skal vi se på Morten da. Han legger seg vel... Nei. Nei, han går... Åh, ja, han ga han et ordentlig run. Det er en tøff putt. Jeg tror Martin gjør det samme. Ja, kan ikke være noe dårligere enn den stille mann fra Muselund. Det er klart det sikter høyt disse gutta her sånn. Da skal jo de der være på kurv i hvert fall, og alle er på kurv. Dessverre ingen som setter den. Bortsett fra... Men bare så vidt.
Det holder det. Ja. Det står ikke hvordan man får Berlin på skårkortet, bare at man har fått det. Rydder resten av gutta opp for... Det er folk som er rundt grøten. Ja, det er hyppe rundt grøten. Ser vi Martin med minus 7, mens Fredrik, Niklas og Morten med minus 8. Begynner å tighte seg til igjen. Det gjør det. Det var en lite strekkende periode her. Så det her også er et teknisk hull. Egentlig veldig enkelt. Det er jo bare rett frem, sånn som Niklas er hyggelig nok til å vise oss her. Men det er lettere sagt enn gjort. Det er mando til høyre for alle trær. Og så er det mando til venstre for den første pålanden der. Her har faktisk Morten en putt. Og litt lav, men det er fint. Som du sier, jeg har faktisk ikke tenkt så mye på det, men Martin har en veldig fin kasteteknikk. Han har en flott teknikk. Det er han som er avbildet i logoen til Muslund nå, forresten. Det er det, ja. Ja, ja, det er en liten kuriosa for alle disc golf nerds. Og se på Morten. Falk har rett og slett en stor selvtillit, og Niklas med en ukarakteristisk putts på som ikke er nærheten av kurv. Ja, det er godt man ser det. Og sterkt også Fredrik der. Få se da. Den er tung, den her. Akkurat. En liten sånn Paul McBeth vriv ned på venstre bakpenne. Ja, utenom den lærkapsen. Det ser ut som Morten skal gå for det vakreste kastet. Ja, hvilket kast er det, Lars, som er det vakreste kastet? En høy Anheuser med gjerne en putter. Og la den flyte inn, se på dette her. Ja. Nei, jeg skynder meg, det er ganske sexy det der. Det er ganske sexy. Noren går for samme løsning med Nova. Oi, den så litt tight ut. Ja, det retter seg ut. Den må ned. Det er litt vanskelig å se. Det er jo en OB-øy. Eller Island Green, som noen vil kalle det. Forehand fra Fredrik. Har man en forehand her, så er det jo gjerne det man går for. Men han triller rett og slett videre ut på asfalten, og da er det OB. Ja, hvis det, jeg husker ikke om det er samme vindforhold som første runden, men da er det et lite drag imot der, sånn. Da er det bortgjort å få... Og luft og gli ut, samme som Niklas gjør der, sånn. Ja. Og Fredrik greier ikke å redde den. Så kanskje litt lite fullføring der, kanskje. Si. Og nå skjer det et eller annet med Gisle. Konsentrert her. Martin. Oi! Det var nesten han gikk oppi. Der. Og Morten, enkelt. Morten hente nok et kast. På Berge. Nei, heit nå. Hvor mange birdie på rad har nå? Det er fjerde birdie på rad, er det ikke det? Ja, det er det. Gutta i gruppa kjenner nok dette her. Det er at de må steppe litt opp, nå leder han jo med minus 10. Foran Martin og Fredrik, som er minus 8, og Niklas på minus 7. Da kommer vi på det nest lengste hullet på vann, og det er veldig bra for en. Vi har litt vind der også, helt nedi, som hjelper disken, og feder veldig pent. Og da er Martin litt vanskelig å se. Og det så ut som det var forbi trærne, og da ligger han god. Ja, garantert. Selv om han nok ikke har lyst til å ligge der. Det her er vel Wraith, tror jeg, fra... Martin? Nei, fra Fredrik. Enten det, eller Thunderbird. Nei, jeg tror ikke det var det. Jeg tror den blå daia, og Niklas da. Den har du ikke lyst til å ha der. Kom går tilbake. CTP på feil kurv. Legger den inn. Ja, helt perfekt. Nesten rett til syklisten her. Så går det når man skal sykle midt i et sportsarrangement. Funker ikke det. Og dette er ikke noe lett hull. Dette er en 130 meter rundt omkring der, sånn. Det er det. Og, ja, man skal kjenne disken for å lande til en putt der, sånn som Morten gjør nå. Lavt, dessverre.
Så det kan jo være verdt å nevne at 3 av 4 i lederflight ned fra Muselund. Det er alltid hyggelig. Så det, så det er jo ingen tvil om at det er hjemmebanefordel her for mange gutta. Ja. Morten fortsatt med minus 10 foran Martin Fredrik på minus 8 og Niklas minus 7. Jeg regner med at vi ser alle gutta gå på heiseruta. Det gjør vi nok. Den stille mann fra Muselund. Lade kanon. Og det er jo en fantastisk solid teknikk. Ja, og det er jo lengde uten problem, selv uten nekstep, og en meter fra forehand. Kan og for han går for rolleren, forehand roller. Det er spennstig. Det er ikke ofte man ser, men det funker nesten det også. Hadde nok ønsket at den ikke hadde turnet over så mye. Det er ikke nyklippt her, og det merker man på en måte den sakkende farten veldig raskt på. Han vil nok bare spille Oben ut av spill. Ja. Ja, han flørte litt grann, Fredrik, også med Oben. Han gjør det, ja. Det er nok vanskelig vindforholdet. Jeg mener å huske det at jeg måtte skru opp til en mer stabil disk. Eller så, ja. Og der ser vi Niklas. Tar man en for understabil disk, så vil den turne litt opp, og vinden vil da blåse den ut i Oben der, sånn. Fint innspill. Ja, men vil det nok ikke ha et innspill fra Oben der? Det vil man absolutt ikke ha. Ja, her har vi Fredrik. Step jump putt. Morten. Vi ser om han greier å... Ja. Han ser man nesten litt tilbake til gamle synder som man så i fjorårssesongen. Det var litt... hva skal man kalle det? Litt beskjeden rundt av hånda. Ja. Så man får en litt sånn her wobble som man helst ikke vil ha. Ja, virker man har blitt litt defensiv for å se om man klarer å steppe litt opp på puttinga igjen. Mhm. Niklas også var heller ikke i nærheten av kurven på den, eller han var i nærheten av kjetting, men på weak the weak side igjen. Det er klart at dette tærer jo litt på humør og sånn da, i hvert fall når det kommer, det kommer flere på rad hvor man går på en boge og... Man hører alle de store gutta si at man spiller til man er ferdig med 18 hull. Ja. Men når man går på en smell etter smell, så er det ikke alltid like greit å... tenke på den måten. Nei, det er lettere sagt enn gjort å holde seg positiv. Ja. Og den var høy. Så det synes at gruppa her gjør det, ja. Høy fra Morten. Og den gikk ennå. Men nesten CTP. Noren går. Går også veldig høy. Kjempeheiser. Det er for så vidt en fornuftig rute. Da spiller man den busken ut av spill. Mm. Eller greiene på trærne er vel mer riktig å si. Nesten reprise fra forrige runde. Får en bedre skip nå. Veldig fin skip. Den ligger rett ved CTP-merket som er satt der nede. Niklas. Kommer også fin inn. Og fin skip inn. Dette her er god kasting fra hele gruppa. Veldig solid. Novan, enkelt. Rett i birdie. Til tross for en liten frustrert... Jeg må jo si at Noreng har også steppet av puttinga si veldig. Mm. Det var et issue for en liten periode, men det er morsomt å se at han nå har fått fart på puttinga sin. Sønningdal i bakgrunnen der. Det må være den andre legenden, tror jeg, på Muselund. Ja, vår store leder. Ja. Har han en egen liten bok, han også? Ja, han har det. Vi holder på å skrive nå. Ja. Der har vi Fredrik med... Ja. Ja, jeg skal feires som du hører og bør. God stemning, birdies på hele gjengen. Minus 6 på Niklas, Martin og Fredrik minus 9, og Morten han var på minus 11. Jeg kommer til mye wobbly, men det funker, det der. Det funker veldig greit, det der. Hull 12 er jo dobbeltmando mellom de to to trærer. Får vi se det vakreste kastet i sporten. Og litt høyt. Litt. Det var ikke mye om å gjøre. Det var det ikke. Men det er jo enten en anheiser eller en forehand her som blir demonstrert som er de to kastene man går for. Ja, og jeg mener jo man har en forehand i repertoaret sitt som gjør at man kaster en forehand på det hullet, rett og slett. Ja. Det er den enkleste løsningen. Helt klart. Og Martin legger den litt langt høyre.
Det kan jo være altså, en svart skinncaps på en sånn varm dag, så det her kanskje det begynner å bli litt heit i toppen. Ja, nå er jo sola kommet frem også, så ikke sant? Morten har det nok luftigere. Ja, og det ser ut som det funker, som henter nok en birdie. Fin birdie fra Gisle også. Mm-hmm. Så det er minus 12 på Morten, minus 10 Fredrik, Martin minus 9 og Niklas minus 7. Vi går inn i nok et øyeblikk. Han kaster ballista her, altså det er litt uortodoks valg, men du ser jo det funker. Ja, det ser ikke ut som det gjør så mye. Og litt fin tretouch der også, og ligger helt klart til en birdieputte. En veldig solid drive. Så godt som parkert. Fredrik kopierer egentlig første runden sin med et for lavt kast. Ser ut som en culverin fra Niklas. Ja. Får en fin skip innover. Den holder linja seg fint, den disken der. Absolutt. Dette er vel en roadrunner eller noe sånt. Jeg vet Martin kaster overraskende understabile disker ofte. Han ser ut som han har punch til det. Og går den gjennom? Nei, den faller rett ned. Ja, kommer Novan fram igjen. Og ja, sniker seg fint inn. Det bør være en grei treer. Du, men jeg må ikke huske helt galt, så det han kaster der, det er MVP Ion. Det er en disk man ikke ser ofte ute. Jeg må innrømme at jeg ikke kjenner den helt. Den er vel nøytral, er den ikke det? Forholdsvis nøytral, det er den. Og den har jo også en overmold... Ja, jeg tror ikke man skal kalle det overmold-teknologi. Skal man ikke det? MVP. Nei, er det... Ok, beklager. Trademark innom. Så vi ser i hvert fall uansett at Morten, med eller uten overmold, setter nok en birdie, og han er virkelig på birdie-toget nå. Han er heit nå, minus 13 er bra. Veldig bra med den turneringsoppsettet som er her. Kommer på hull 14. Hull 14 ble faktisk eisa av Hans Marius Fløtten, også kjent som Hassimus fra både det ene og det andre, men kanskje spesielt fra Frisbee Golf NO. Han har vel eisa alle Oslo-turer nå, er det ikke det? Ja, så får vi se om han tør å stille opp i Stovner og eise der også. Ja, der er det jo flust av eishull. Ja, der er det masse 120 meter eishull. Ser ut som enn så lenge, så er alle gode. Det ser veldig bra ut. Og den ser også ut som den skal være denne. Nå hvor han legger seg av, blir det spennende å se. Det bør være parkert. Fredrik. Oi. Å nei, den må stoppe i noe. Nei, den ruller rett og slett, Tobe. Da blir den straffa for å være defensiv på putten sin, rett og slett. Ja. Den skal ikke lande sånn, da har du vært for veik, rett og slett. Ja. Ja, det så ut nesten man skulle safe litt der, og det funket dårlig. Ja, det er mange som kaller det uflaks, men det er faktisk ikke det. Oi, ja, pen, setter pen returen. Oi. Og ja, hoppa nå toget. Det er jo en... Det er ikke hver dag det burde toget går. Se på Niklas da, det var det man kan kalle en lett putt. Tydelig misfornøyd, og det er rett å forstå. Ja. Det er det. Det finnes jo en annen sport med golf i seg, som er ballgolf-greiene. Og der er det jo en viss Palmer, som sa det at han trodde ikke på flaks. Men jo mer han trente, jo mer flaks hadde han. Så det ligger nok noe i det. Det gjør nok det. Så da har vi Martin på... Bra valg av disk på det hullet her. Mm. Oi, litt mye heiser. Ja, litt kortere enn han vil være også. Det skal bli spennende å se om han går for den putten her. Jeg er i hvert fall livredd hver gang jeg står der oppe. Den. Og den er perfekt. Akkurat, ser ut som et par meter fra. Den ser fin ut. Ja. Det er ikke så dumt å ligge på nedsida der, sånn. Da kan du legge litt mer i putten og ha litt mer selvsikkerhet når du putter. Fredrik har justert seg inn fra første runden. Oi, det så nesten ut som en ace run. Gir en liten run. Her ser du, det er ikke noen hyggelig putteposisjon å være i dette her. Det er ikke, ja. Gleden er å ta og følge på, det kan jeg godt skjønne. Det er en fin putt. Ja, det er solid. Ikke bare distanse, men også høydeforskjell og... Med den nesten sikre rollen. Ja, det er det altså.
Det gjorde det. Ja, da. Niklas tilbake med en birdie. Morten, den bør jo være grei. Ja, ja da, han setter den. Solid. Men det er... Man bør øve litt på det også, kutte nedover. Det er litt rart. Naturlig nok lett å treffe høyt, men... Ja, det er alltid morsommere å ha puttetrening der det er flott, men det gir ikke så mye ferdighet. Da. Så vi har Niklas på 8, Fredrik på minus 9, Martin på minus 11, og mann i bildet, Morten, han ser ut til å ha tatt i et drag på minus 14. Han har et lite tak på gruppa her nå. Martin, først opp. Går veldig bredt. Ligger vel der oppe helt dårlig, tror han ikke det? Ligger han til par. Ja. Men du vil jo... Det er ikke helst det man vil... I lederflaten vil man mer enn det. Oi, den... Fikk en... Litt ulikt... Oppne der. Litt lavt. Så der blir Niklas. Den ser fin ut. Kommer ut litt for tidlig, men helt all right. Ligger til putt, men en skummel putt. Fredrik, skal vi se... Ble det den visken? Nei. Og den... Kan nesten se ut som det er noe litt rare vindforhold her, sånn. Det er en heldig... En heldig roll. Forehand fra Fredrik, litt... Legger seg riktig i bakken i hvert fall. Det er jo fornuftig, sånn sett. Martin, jeg legger den inn. Han var helt klar til å ta den. Litt optimist her. Ja, men det er lov det. Og igjen en ukarakteristisk fra Niklas. Først bom høyre, og så bom venstre. Ja. Da er toget helt godt for han. Det er ingen tvil om. Toget er aldri godt. Men begynner å se mørkt ut nå. Ja, du har rett i det. Men med tre hull igjen, og såpass langt frem til Morten, så skal det godt gjøres. Da ser vi Morten med minus 14, nærmest er Martin med minus 11, og Fredrik på minus 9, mens Niklas er på minus 7. Ja. Så det er vi på det lengste hullet på Muselund. Her har vi noen store armer. Det er nok Martin. Og både Martin og Fredrik og... Tror den litt, kommer ikke tilbake, men helt all right. Det er langt. Det er langt, men det er... Ja, se her. Her kan alle ta pause i videoen og gå litt frem og tilbake og lære seg teknikk på stillestående kast. Det ser ut som om han kastet bio-enforceren, faktisk. Det er nok litt motvind oppover her. Fredrik, går litt langt venstre, men langt oppi der. Funker bra å ligge der. Nei, til alle oss nybegynnere, vi kan godt hente inspirasjon fra Morten, som viser at vi trenger ikke ha masse X-step på det hele tatt for å få lengde. Nei, så lenge teknikken er der sånn, så går det langt. Ja. Bra andre drar fra... Nei, unnskyld, Niklas. Ja, veldig bra. Forehand fra Fredrik. Ja, stødig på de forehand nå. Ja, da, han kaster både en av dem, men han. Longest drive her blir nok Martin. Som tar Novan og flipper den litt mye. Han ville nok vært litt nærmere kul der, tenker jeg. Spørs det. Morten benytter seg av vinden, ser det ut sånn. Legger det med bredsida til og lar den bare skli inn. Åh, litt lav. Det er stygt å le, men Martin, han er en humørspreder uansett hvor han er. Han er det, og han kjenner nok sikkert litt på at det er jevnt mellom han og Morten nå. Ja. Jeg vil nok ikke tro at de har helt koll på scoren. Nei, de fikk nok det, for det var noen som var rundt og filmet og sendte direkte. Ja. Så de hadde en liten peiling, men det som du sier, han kjente nok at det begynte å bli litt hett under... Capsen. Birdie på Morten. Da par på Martin. Ja. Før man går inn i to siste hullene. Vi får se hvordan gutta løser dette her. Ja. Jeg håper da Martin tar frem en backhand med Novan eller sånt. Det har vært noe sånt å se. Mm-hmm. Det er Fredrik med minus 11. Og Martin med minus 10. Og så er lederen her. Morten med minus 15 som legger den innenfor. Det er litt
enkelt med de Heiser-innspillene her også, eller Heiser-drivene. Det kan fort gjort være at du aldri har vært god, og da må du nesten kaste fra samme sted en gang til. Her ser du svær Heiser fra Niklas. Ja. Og da håper den kommer inn. Nei. Nei, det blir OB. Ja, den har jo aldri vært god, så det er så godt som en Reety. Og Marken ser ut som han innfridd... Jo, det gjorde han. Ja da. Han innfridd ønsket ditt. Ja, det går litt mer rett på. Litt mer rett på, men... Litt mindre aggressiv i det. Men det hjalp ikke det, dessverre. Han var god der inne som trekker inn. Oi. Det har nok gitt opp litt, kan det se ut sånn. Det ser nesten sånn ut, ja. Morten... Gir det en run? Landa, sånn som landet oppå. Jeg vil ikke kalle det en run, kanskje, eller? Jeg vet ikke. Å, og der viser det den tette kurplasseringen til OB-linja. Man skal være sikker på at man treffer. Det er morsomt. Morsomt press på putten her, sånn. Ja, ja, det er sant. Fredrik også er forholdsvis ufornøyd med den. Mye. Da kom Morten best ut av dette her. Gjorde det. Han var OB faktisk, kan jeg si det sånn. Eller han tok, nei, han tok det bare med. Ja, stemmer. Før man går her, ser man glise til Morten. Der har vi jo kjent fjes til. Nei, det var en drama bråkmak i bakken der. Morten har med minus 15, og Martin minus 11. Da skal mannen i bildet, Morten, han skal ha utur. For at ikke det skal gå veien for han. Det er veldig utur. Ja, det skal. Så er det jo spennende å se hva som blir resten av feltet. Altså de plasseringene nedover. Ja, de er vel litt nysgjerrige på hvordan Chase Card har gått her også. Ja. Men det er klart de... Morten føler seg vel relativt trygg. Han har gått en god runde. Han har det absolutt. Så kameratskap på slutten, det er viktig. En klassisk lykke til før siste hullet, det er en fin greie det. Ja, det, man kan si hva man vil om amerikanere, men de kan det her med å være høflig. På godt og vondt. Ja. Så, og der har nok Morten sealed the deal. Jeg tror nok det. Så, Martin, litt lav, men den ser bra ut. Ja. Overraskende mye skip på til Nova. Ja, Nova være. Det var trademark overmold som skulle ha vært i spill. Solid fra Fredrik også. Solid. Niklas får en mer rett på linje der sånn. Det er vakkert å se på. Det er det absolutt. Litt langt, men det bør være en grei putt. Den er fokusert på puttene sine. Nei, og det funker. Det funker veldig godt. Ja. Det gjør det. Jeg er veldig fornøyd. Det er bra. Det er godt. Niklas, setter den også. Litt uheldig med puttingen av runden her, sånn. Har det. Satt den i hvert fall. Fredrik, vinneren i Holmenkollen. Putt ut her. Så den treffer da. Og det gjør den. Den var ikke høy. Nei, det var den ikke. Det var den ikke. Og da, den stille mannen fra Muselund. Morten Falk. Imponerende. Ja, det må jeg absolutt si. Minus 16 på denne turneringslayouten er ekstremt sterkt, vil jeg si. Det er innenfor. Det er det. Med 4 kast. På Martin, der følger Fredrik, Lars og Mykle Beast på 5. plass. Ja. Det er mye Muselund her. Det er det absolutt. I dameklassen også, der er Camilla Nordhei foran Ragnhild Elise Huseby og Trine Haugen. På tredjeplass! Trine Haugen, 106 kast! Fredrik, Trine! Stemmer det, ja. Det er hyggelig å ha tilreisende. Ja, og ikke minst at de hevner seg i turen. Ja, absolutt. Da er egentlig det hele for Oslo Tour i... På Muselund. Litt bamseklemmer igjen, ser jeg. Det er viktig med litt kjærlighet til sporten. Det er absolutt. På andreplass. Ja, jeg vet ikke om man fungerer, men Martin, det er en liten jubler. Det setter man pris på. Fine å gå i plakene. Absolutt. Sjelden et dårlig øyeblikk for han. Det skal være litt sånn, det skal være litt opptur og nedtur, og man skal vise litt størrelser, og det blir morsomt. Ja, det er absolutt. Det er jo vinneren. Det har vi.
utrolig morsom. Ja, det... Han har ikke spilt penger han heller. Nei, han har ikke det. Men han har spilt mye. Ja, det har han absolutt. Hvor godt treningsgrunnlag, og det er bra. Det har mye å si. Da takker vi av for den runden her, Lars. Ja. Takk for god kommentering. Ja, det var veldig hyggelig. Jeg elsker deg. Ja. Jeg elsker deg også, Lars. Takk for nå, så ses vi plutselig igjen. Det gjør vi. Mellom de der...